Og så var det Trump, som en outsider. Well, because he's an outsider. He's not them. He's not part of the club. He's uncontrollable. You know, he hasn't been through the initiation rites. He didn't belong to the secret society. And I think that they don't see him. They have no idea how to relate. Så han er jo medlem av kulten, har vel vært presidentkandidat en gang, Newt Gingrich. Så at Trump da har sin fri vilje behold, så bakmennene vet ikke hvordan de skal kontrollere ham. Det hjelper ikke engang å bruke norsk presse til å si masse negativt, som om vi har stemmerett i USA. Så er det da Trump, som da, han var vel ikke engang, jeg tror han har gjennomført verneplikt. Han gadd ikke krig i Vietnam, han ville høre her drev business og hadde moro. Så han har jo observert Vietnamkrigen og Irakkrigen og alle mulige ødeleggende militære påfunn i regi av USA. Så hva skulle han med alle disse generalene dersom han ikke planla å føre krig? Her er noen. Kelly, Mattis, Dunford, det var han med den hvite hatten. Så Mattis hadde vel som motto, si til sine soldater, husk å aktivere hjernen din før du aktiverer våpenet ditt. Det kan jo være en bra tommelfingerregel for den som er militær. Så her er da Trump i Det hvite hus med masse høytstående militær. Det her er mye admiral, mye marine. Så hva ønsker han å vise? Ingenting av disse tingene er tilfellige. Som at de gir han ryggdekning. Så her er da en militær. Admiral Mark Rogers var da toppleder i NSA, dette overvåkingsorganet. Og han var faktisk med og be Trump bli president. Så det er da en viktig del av den moderne historien. Det er det at det var ikke Trumps idé å bli president. Han ble bedt av noen militære om å stille til valg for å på en måte redde landet. About 3 years ago, a group of generals came to me, and it was explained to me they were ready to conduct a coup d'etat. They were ready to move Barack Obama from office, military force. And then a few weeks later, I got another call and said that they were reconsidering. You know why they were reconsidering? Because they talked to Donald Trump. And Trump agreed that he would run. And they agreed if he would run, they would conduct their coup d'etat as a legitimate process, rooting out the traitors within government. And that pact between the military and Donald Trump has held. QAnon is military intelligence and close to Trump. And the intelligence we're getting really is a lot of the inside script. Så det er da en bekreftelse på at disse militære har vært i allianse med Trump fra start, ikke for å herje i andre land, men for å rydde opp i sitt eget land. Sumptrenering. At det sivile sektor, som typisk rettsvesen og politi, har vært så rotten, at kun noen militære med ryggrad, og da uten sånn der kult eller hemmelig selskap tilhørighet, kunne gjøre den jobben med sine fullmakter, teknologi og vilje.